I dag så skal du få høre om en helt ny bok. Den er skrevet av skuespiller og forfatter Kristine Rui Slettebakken. Og boka er tredje i serien om Frida. Første boka, den heter Jo har skjedd. Frida, hun er en jente som liker fart og spenning og at det skjer ting. Og hun synes det er så kjedelig når de andre i klassen begynner å stå i ring og bare prate i friminuttene. Men så starter Jo i klassen hennes, og Frida blir forelsket. Og Jo, han har en hemmelighet, og det er at faren sitter i fengsel. Og utover i boka så får Jo og Frida et nært vennskap. I bok nummer to, som heter Sommer med Jo, da blir Frida med Jo på ferie til sommerhuset. Og der skal de også feriere med faren til Jo, som har kommet ut av fengsel. Og hvordan blir det å feriere med en fengselsfugl? Nå har siste bok kommet, På lag med Jo, og nå skal Kristine fortelle litt mer om den. Hei! Dette her er den nye boka mi. På lag med Jo heter den, og det er den tredje boka om Frida. Og om han som har blitt hennes veldig gode venn, nemlig Jo. Etter sommerferien så startet Frida og Jo på fotballen. Og nå så skal både jente- og guttelaget på cup til Danmark. Og i Danmark, der skjer det ting. Ikke bare på fotballbanen, for å si det sånn. Jeg skal lese et utdrag fra da de har kommet ombord på danskebåten. De har nå vært i taxfree-butikken og kjøpt masse godteri. De har spilt på spilleautomatene. Og nå er det tid for middag. Det er ikke en vanlig middag vi får. Det er buffé, som betyr at vi kan gå til et langt bord og ta så mye og så mange ganger vi vil. Varme og kalde middagsretter og et helt område med desserter og kaker. Dessuten kan vi ta brus fra en sånn dispenser så ofte vi vil. Det er helt koko. Og det er det flere som synes tydeligvis, ikke bare fotballgjengen vår. For jeg blir sittende på enden av bordet, rett ved siden av en flokk voksne damer. Jeg klarer ikke å la være å følge med på dem, for de går frem og tilbake og fyller på med det ene og det andre. Og mest av alt fyller de på med vin, for det finnes en dispenser for det også. Hei sann, sier en av damene da hun oppdager at jeg stirrer på at hun bøtter i seg. Hei, sier jeg og forter meg å ta en slurk av brusglasset mitt. Vi er på jentetur vi, sier dama. Jentetur? Spør jeg. Ja da, tradisjon det, å dra på danskebåten en gang i året. Elsker det. Hvor er jentene? Detter du ut av meg. Først skuler hun på meg med sammensnurpa munn. Ser ut som hun skal spytte eller noe. Men så trekker hun pusten og gliser før hun begynner å le. Høyt og rallende så hele buffeten snur seg. Da hun oppdager at hun får alles oppmerksomhet, synes hun tydeligvis det er tipptopp. For hun reiser seg og holder seg fast i bordkanten med den ene hånda, mens hun løfter vinglasset med den andre og roper «Skål da, folkens! Nå må vi få ditt liv i leiren her! Skål!» «Skål!» Er det noen som sier litt her og der, men flesteparten ser mest på de rundt seg og blir veldig fokusert på å spise. Jentetur, tenker jeg. Og blir enda mer glad for at det er cup vi skal på. Danskebåten ligner ikke på noe annet jeg vet om. Alle ombord blir liksom en svær gjeng. I samme båt, på vei til samme sted. I en egen skvulpende verden med alt det man trenger. Om kvelden havner vi på en plass som virker skikkelig bra. «Velkomna», sier en mann i dress ved inngangen, og han er svensk og alle ting. «Takk så mycket», sier jeg, for jeg liker når det er sånn internasjonal stemning. Og i det jeg tenker det, ser jeg armen min hekte seg inn under Aishas. Og så stiger vi inn i diskolys og leven. Alle på lagene våre er med. Trenerne og foreldrene også. Det var faktisk mammaen til Sara som foreslo at vi kunne gå hit, for hun er veldig glad i å synge. «De har karaoke her», forklarer hun, da vi har satt oss ved forskjellige småbord ved siden av dansegulvet. «Så hvis det er flere som liker å synge, er det bare å melde seg på.» Og så deler hun ut lapper man kan krysse av på. Hvis man finner en sang man liker, kan man krysse av på den og levere lappen til DJ Dollar borte i hjørnet. Ja, for når ingen synger, så styrer han dansemusikken. Sangstemmen min er ikke mye å skryte av, men danse kan jeg godt gjøre, hvis det kommer en bra sang da. Jeg legger merke til at mammaen til Sara krysser av på flere lapper, og Sara bare «Mamma, må du synge alle de?»
Husk avtalen vår, mumler mammaen til Sara. Og da skjønner jeg at jeg kanskje burde følge med på noe annet. Og det er ikke vanskelig, for nå skifter DJ en sang, og da skjer det noe med kroppene våre. Som om sangen er signalet vårt og bare klikker oss i gang. Treneren har nemlig brukt akkurat den under oppvarmingen på fotballen, og på 0,9 kaster vi oss fram. Først jentelaget, så guttene. Hele dansegulvet er vårt, og det føles bare så riktig. Tenk at vi plutselig er her, på vei til Danmark. For 2 uker siden visste vi ikke engang at vi skulle på cup. Da er det, skal vi se, Linda som skal synge for oss dere. Mammaen til Sara, sier Jo inn i øret mitt. Og sangen vi skal høre er Ava Max sin Sweet But Psycho. Vær så god, Linda! Sara må plutselig velge på do. Men mammaen, Linda, går bort til mikrofonstativet som om det er hennes. Hun legger det lange håret over den ene skuldra og gjør seg klar. Og hun synger ganske bra, det skal hun ha. Men det er litt rart å se på. For det er akkurat som om hun blir en annen. Hun vrikker og gjør seg til, og hun sender noen merkelige blikk ned til treneren mens hun synger. Det fortsetter med noen bra dansesanger, men ellers er det mest mammaen til Sara og en mann som synger karaoke. Helt fram til DJ Dollar ber en viss Aisha komme opp. Og så introduserer han at hun skal synge Justin Biebers Baby. Hæ? Sier jeg og ser på Aisha, som sitter et par bord bortafor. Skal du synge? Ja, sier hun, og så går hun bort til mikrofonen, tar den ut av stativet og begynner. Alle blir stille og ser på Aisha. Engelsken til Aisha er ikke helt engelsk, men stemmen er fantastisk. Aisha synger som en gud eller hva det heter, og plutselig, midt inne der, begynner hun å synge på arabisk. Hun lukker øynene mens hun gjør det og bare, habibi, baby, baby. Det er så sjukt fint, og det passer. Hvis Justin hadde hørt det, er jeg sikker på at han ville lagd en egen versjon som var sånn. En duett med Aisha. Engelsk og arabisk om hverandre. Da sangen er over, blir det først totalt stille. Ikke engang DJ Dollar sier noe, sånn som han har gjort de andre gangene når han har takket for en sang. Han glemmer til og med å sette på dansemusikken. Men så våkner publikum. Fra fortryllelsen, eller hva man kan kalle det, og vi jubler. Vi reiser oss og klapper, tramper, hoier, og Aisha blir helt flau. Men smilet hennes. Smilet bare spretter i fleisen på oss, og vi faller pladask på nytt og på nytt. Legendarisk, kommer det fra en av mennene borte i hjørnet. Og da endelig klarer DJ Dollar å sette på en sang igjen. Men etter det er det ingen som tør å synge mer karaoke. Da mammaen til Sara blir ropt opp igjen, sier hun bare at hun har fått en sånn kløe i halsen, og at DJ Dollar kan stryke henne fra lista. Aisha, som synger så nydelig, hun er flyktning, og hun bor på et omsorgssenter i Norge uten foreldrene sine. Og det Frida ikke vet, er at Aisha har ikke fått asyl i Norge enda, så hun har egentlig ikke lov til å reise ut av landet. Og hva skjer da, når hun blir med til Danmark? Det kan du finne ut av ved å lese boka. Og hvis du synes det var gøy å høre Kristine lese fra boka, så kan du faktisk høre henne lese hjemme, fordi hun har lest inn alle disse 3 bøkene som lydbøker også. God lesing! Ha det bra!